Nei, nå skal jeg ta teorien på bil. Statens vegvesen i Ørsta vil gjøre det enklere for elever på videregående å ta teoriprøven. Trafikkstasjonen har derfor et utvidet tilbud i høstferien. Jeg har øvd ganske lenge, og nå er det høstferie, så jeg tenkte å ta det nå sånn jeg slipper for å fravær på skolen. Vanligvis er det mulig å ta teoriprøven 2 dager i uken. Nå holder de åpent hver dag. Vi har nå et tilbud i høstferieveka på grunn av fraværsreglene på skolene. Vi håper det at det kommer mange da, som vil benytte seg av dette, for det har vært en del kritikk til skolene da, på grunn av den fraværsgrensa. Så vi håper det at de benytter seg av det tilbudet. For Sivert var det vel verdt turen til trafikkstasjonen i høstferien. Hvordan gikk det på teoriprøven? Jeg klarte å bestå, så jeg er fornøyd. Hva syns du om det tilbudet de har her nå? Jeg syns det er bra. Jeg er ganske opptatt i høstferien, så at jeg er oppe hele veka, det passer for meg.